sangen om Trollstein. Da var en gang et troll som hette Trollstein, som bodde i et høyt fjell ute på ei øy. Han hadde bare et øye, men han så bedre enn de fleste. Han åt stein til frokost, og bein til middag, men en dag vil han bare koka grøt.